I lagoppgaven skulle lagene ta en tur sammen ut I en butikk og oppføre seg så klønete som mulig. Her gikk oppgaven ut på å hindre en kunde I å utføre sitt ærend og sperre for vedkommende lengst mulig I butikken. Men la oss se hvordan det gikk da Magnus og Karen Marie løste oppgaven. Sperr en kunde inn I en butikk lengst mulig. Vi tenkte oss en tur I Nordmarka, men en ganske solide tursjekk I. Og det gjør jo at vi kommer til å ha en naturlig måte å sperre på, uansett hvilken vei vi snur oss. Og så hvis, jeg slipper denne her, så det kommer, ikke lett den, ja. Kommer det til å ta lang tid for meg å få den opp igjen, for jeg har nemlig prøvd det. Ja, vi begge tålmodige, og vi har ikke dårlig tid med dette her. Det får vi bare håpe kunden ikke har heller. Skal vi ha noen cookies eller noe sånt? Muffins eller ja, det hadde vært... kokosboller? Ja, det hadde vært deilig. Ja, absolutt. Jeg lurer på om sekken sitter fast der. Sitter du fast? Ja, da skal jeg bare... Jeg gjør noe av. Oi, sånn! Åh! Du må ikke miste på det. Ja, du skal på tur, så det litt gøy. Her en sånn sjokolademuffins. Jeg veldig glad I sjokolade. Ja. Det... Skal vi se. Å pakke alt for tomt I dag, altså. Men de her sånn fulle av sånne tilsetningsstoffer, eller? Vi kan bli klare. Det gjør ikke noe det. Vi kan... Skal vi på tur, så skal vi på tur. Du tatt noen rundstykker, ja? Disse? Ja. Kunne du bare tatt et sånt brød til meg? Kan du ha et brød til? Ja. Kan du skjære, ja? Ja, du må skjære det opp. Skjære det opp litt også, når du står der. Ja. Skal vi se. Ja, det litt grann sperret her nå. Et straks ferdig. Bare ett brød igjen. Straks ferdig. Beklager at dette tar litt tid, altså, men vi har litt, dårlig tid. Skal vi se. Sånn, og så velta jeg. Der skal vi se. Ja, to sekunder. Jeg ser om det var noen sånne handsker eller noe å ta dem med, eller noen sånne poser, poser å ha dem I. Det pleier det å være. To berliner på. Skal vi ha borte lenge? Ja, det blir hele langhelgen. Det blir deilig. Hva skal du, har du noen planer for helgen? Vi finner fram sommergarderoben. Sommergarderoben? Ja. Det blir deilig. Nå skal jeg... Gjør det siste på jobb, da. Skal du gjøre det siste på jobb? Helst. Ja. En rask lunsj. Ja. Ja. Og vi slipper denne forbi, da, også. Vi kan vel slippe, deg forbi, nå. Vi har vi vel det vi skal ha. Ja. Men tusen takk. Det var veldig, veldig hyggelig prat. Ja. God helg. God helg. Vi har klekket ut en god taktikk. Vi har, du kan få snu deg rundt. Du skal være renholder. Og han skal bone gulvet. Jeg skal være fortvilet pappa med skrikete barn, tvillinger. Jeg har skaffet en kledelig bart som passer på en måte til ditt utseende her, Lars. Takk. Snakk litt engelsk. Litt I brokken engelsk. Please don't go here. No. Stop it. Yes! Vi har det. Det kommer til å bli helt gult. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Slapp av. Ja, det går fint. Jeg er sint I dag. Det skjønt. Jeg har bare et lite øyeblikk. Så bare få han her. Ja. Unnskyld? Kunne han få gå forbi da? Nei. Bare, klarer ikke du bare... Nei, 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 nei. Jesus da. Ja, det tror jeg du får kjøpe. Vil du ha tatt en pause da?
Nei. Det. Men ikke tørke. Ikke tørke. Nei, vi kommer oss ingen vei her nå. Sånn er livet. Men det er fordi du har vært med på Skjultkamera! Synes det var gøy, jeg? Ja. Det går bra. Du ble jo litt lurt. Ja, jeg er jo litt sånn, kommer fra syden. Jeg har ikke tatt av meg sydenklærene. Du er ferdig med å få, hva heter det, når man får sånn der hete slag? Farge? Du er ferdig med å få farge. Faktisk ikke ferdig med å få farge. Og denne spisende hånden er litt gøy. Hva er det, Fifi? Ja, du har tatt en bit. Det er veldig gøy. Men du, Ronny kommer jo veldig forberedt, da. Ja, altså jeg har med denne der kommer hjemme fra mitt hus. Hvis jeg har den sånn, så er den brei nok der, og kan ta en del ting bak meg, ikke sant? Ja. Jeg tenker det. Ja. Men så hvis vi setter på den her også. Som er helt naturlig å gjøre i en butikk. Ja, oi, sorry, unnskyld. Altså, ikke sant? Altså. Ja, men er ikke det gøy da, Mia? Jo! Altså, fordi... så jeg tenker sånn, dette er mitt våpen i dag. Dette er en situasjon der jeg får lov til å være han håpløse, da. Ja, men vet du hva? Jeg er altså så glad for at vi er på lag. Ja, bra. Fy faen, det er dødsbra. Ok, ok. Vi gønner på. Vi gjør det. Unnskyld, skal vi se, vent et øyeblikk. Beklager, jeg skal bare... Oi, nei, unnskyld, oh, shit, sorry, beklager, vent da. Jeg skal bare sette frem meg et øyeblikk. Vent da. Vent da. Oi, beklager, vent da. Skal vi se, det var litt... Jeg vet ikke, ja, men prøv, vent da. Unnskyld, beklager, nå bare... Hva skal vi ikke styre med meg, vet du? Jeg skal på stranda en tur, skjønner du? Jeg beklager. Nei. Men jeg skal se, hvis jeg prøver... Du kan ta den her, Ronny. Hva for noe? Ja, takk. Et øyeblikk, vent. Det blir mye styr her. Skal vi se. Hvis jeg tar med, jeg bare rygger bakover her. Det går fint. Sånn. Der, beklager. Oi, shit. Oi, unnskyld. Oi, beklager. Nei, vent, nei, nå står jeg helt fast der. Vent da, et øyeblikk. Skal vi se. Sånn, hvis jeg setter for meg den der. Sånn. Beklager. Sånn der. Jeg... Det var for hyggelig. Og for det så lenge, jeg må... Jeg ble helt skjelven i beina. Jeg kan nesten ikke stå opprest. Det ser du, det er dritekkert. Gud. Å, nei, det var så ekkert. Jeg trodde det skulle være mye lettere. Nei. Det var så vondt. Å, nei. Vi skal oppsummere nå hvordan det gikk. For dette blir jo rett og slett helt avgjørende i sammendraget her. Kalle og Erne Elias. Ja, takk. Dere holdt altså en ung mann sperret i butikken i 14 minutter. Men dere får bare godkjent tiden frem til Kalle valgte å si at det var skjult kamera. Så dere ender med tiden 2 minutter og 30 sekunder. Og det holder til en annen plass, det. Ja. Magnus og Karl Marie, dere er rett og slett vinnere med tiden 7 minutter og 50 sekunder. Mia og Ronny, 1 minutt og 20 sekunder. Det var da Ronny fikk hetta, og dere ender altså på siste plass. Og det betyr... Jeg beklager, Mia. Det betyr også det, Mia, at du havner på siste plass i sammendraget. Med 55 poeng. Andreplassen går til Kalle Elvang Larsen med 56 poeng. Og med hele 60 poeng. Vinneren av Kamikaze er Magnus Devold! Det er bakke i scenen. Kom bort hit, Magnus. Kom bort hit. Gratulerer. Tenk deg, Jon. Ja. Jeg er stolt av deg. Gratulerer med seieren. Du skal jo da få koden til seifen. Ja. Det var det hele tiden, ja. Ja. Få begynne å åpne. Ja. Det er en ekte Frans Jæger fra Berlin. Nei, dette knotteriet her, det har vi ikke tid til. Nei, jeg har en tulleseif. Jeg vet da.
Har du glemt koden? Nei. Vi har kjempet så mye. Skal jeg åpne for deg? Ja. Vær så god, premien er din, Magnus. Bård! Du har vunnet en lordetittel. Fra i dag skal du omtales Lord Magnus Trygve Devold. Er du fornøyd? Ja!